På piano må vi først finne C. Vi har tre svarte her, to svarte her. C er ved siden av de to svarte. Tommel går der. Ringefinger går her. På denne her, det er G. Og så gjør vi sånn her. C med tommel. Opp til ringefinger på G. Lillefinger A ved siden av. Og så F her. Så det går sånn her. C. G. A. Og så F. C.